I beringa skapte en Gud himmel og jorda. Jorda, hun lå øde og tom. Mørkerin lå over djupet, og Guds ånd svevde over vattnet. Da sa han Gud, det skal bli lys, og det ble lys. Gud så at lyset var godt, og Gud, han kjelte lyset fra mørten. Gud kalte lyset dag, og mørten, den kalte han for natta. Og det ble kveld, og det ble morgen, første dag. Da det en glede for meg å kunne ønske dere alle riktig god pinse,
og si gratulerer med dagen. Kjære menighet, nåde være med deg, og fred fra Gud vår far og Herren Jesus Kristus. Pinsa kirkens fødselsdag. Men det ikke bare kirkens fødselsdag vi feirer her. La oss høre, Linda. Ja, for det nemlig mer vi feirer i dag. Ås kirke nemlig 100 år i år. Dere så nettopp bilder av den flotte kirka vår. Den ligger fint til i landskapet her i Vestre Toten. Og arkitekten Henry Bøkker. Den fine kirka her har betydd mye for folket på Toten i mange år. La oss be. Du gode Hellige Ånd, du verdt vår takk og pris. Du Guds lys i vårt mørke, vår kraft når vi svak og trøst i vår sorg. Ved ditt nærvær blir livet til, og urolige hjerter kan finne fred og trøst. Kom til oss, og gjør det klart for oss alle, at i Kristus Guds frelse kommet til verden. Vi kan med tro og glede gå inn i Guds rike, hvor alt lys, fra evighet og til evighet. Ære Gud i det høyeste, og fred på jorden blant mennesker som du har glede i. I jubelhøy, i grisehøy, i timmerhøy, i jordhøyehøy. Det står skrevet i apostlenes gjerninger. Da pinsedagen kom, var alle samlet på ett sted. Plutselig lød det fra himmelen som når en kraftig vind blåser, og lydene fylte hele huset hvor de satt. Tunger som av ild viste seg for dem, delte seg og satte seg på hver enkelt av dem. Da ble de alle fylt av den hellige ånd, og de begynte å tale på andre språk, ettersom ånden ga dem å forkynne. I Jerusalem bodde det fromme jøder fra alle folkeslag under himmelen. En stor folkemengde stimlet sammen da de hørte denne lyden, og det ble stor forvirring. For hver enkelt hørte sitt eget morsmål bli talt. Forskrekket og forundret spurte de, «Er det ikke galileere, alle disse som taler? Hvordan kan da hver enkelt av oss høre sitt eget morsmål? Vi partere og medere, og elamitter, folk som bor i Mesopotamia, Judea og Kappadokia, i Pontus og Asia, Frygia og Pamfylia, i Egypt og i Libya-området, mot Kyrene og innflyttere fra Roma, jøder, proselytter, kretere og arabere. Og vi hører dem tale om Guds storverk på våre egne tungemål. Slik lyder Herrens ord. Oh,
Det står skrevet i evangeliet etter Johannes. Dersom dere elsker meg, holder dere mine bud. Og jeg vil be min far, og han skal gi dere en annen talsmann, som skal være hos dere for alltid. Sannhetens ånd, som verden ikke kan ta imot. For verden ser ham ikke og kjenner ham ikke. Men dere kjenner ham, for han blir hos dere og skal være i dere. Jeg lar dere ikke bli igjen som foreldreløse barn. Jeg kommer til dere. Snart ser ikke verden meg lenger, men dere skal se meg, for jeg lever, og dere skal også leve. Den dagen skal dere skjønne at jeg er i min far, og at dere er i meg, og jeg i dere. Den som kjenner mine bud og holder dem, han er det som elsker meg. Og den som elsker meg, skal min far elske. Ja, også jeg skal elske ham og åpenbare meg for ham. Slik lyder det hellige evangelium. Studiene og livet i Trondheim gikk grådig bra. Det var herlig å flytte hjemmefra. Utrolig spennende å ha begynt på veien mot å bli sivilingeniør. Det var store forventninger. Men Truls klikket ikke helt med folka i sin kohort. Koronarestriksjonene ble stadig flere og flere. Kollokvier ble kansellert. Lesesalen ble stengt. Og nå satt han stort sett bare alene på hybelen. Truls mistet etter hvert strukturen. Det var vanskelig med selvdisciplin. Og på relativt kort tid følte Truls seg ensom. Han lengte hjem. Og fra å være utadvendt og trygg ble han introvert og usikker. Det var tungt nå. En søndag gikk han tur og hørte kirkeklokkene i Nidarosdomen ringe til messe. Det var da det skjedde. Plutselig dukket det opp en sang i minnet hans. Det var den der måne og sol, som han kjente fra skole og fra kirkebesøk. Ånden vår trøst, levende varm og hellig og sterk, taler om Gud, bærer oss fram, dag etter dag. Hadde vært noe, du, tenkte Truls. Trøst. Bli bært. Og nå husket han at Jesus hadde sagt til disiplene at han ikke skulle forlate dem som foreldreløse barn. Han kjente seg nesten som et foreldreløst barn nå. Han lengtet hjem, og han trengte støtte og veiledning. Truls tenkte, kanskje er jeg ikke helt alene likevel. Det var en varm og god opplevelse for Truls. Og mens klokkene kimte, kjente han på en trygghet og en fred. Og det hele skjedde så brått og så uventet, og det sto ikke lenge på. Hva skjedde? Jo, det var blitt pinse i Truls sitt liv. Den hellige ånd blåste liv i noe som lå i Truls. Jesus sammenligner den hellige ånd med vinden. Vi ser den ikke, men vi merker den.
For Truls var det som en varm sommervind strøk han over kinnet. Han fikk nytt mot, han ble trygg. Han fikk trua på at han faktisk ikke var alene. Vi tror på den hellige ånd som Herre og gjør levende. Slik uttrykker den nikenske trosbekjennelsen det når den skal sammenfatte åndens gjøremål og virkning. Ånden Jesu virkelige nærvær blant oss i dag. Ånden skaper tro på Gud og Jesus. Ånden puster liv og tro inn i redde og skeptiske hjerter. Jeg lar dere ikke bli igjen som foreldreløse barn, sa Jesus. Den hellige ånd skal være hos dere alltid. Ja, vi ikke som foreldreløse barn. Gud som en god mor, som en god far. Vi overlates ikke til oss selv. Den hellige ånd vil levendegjøre for oss hvordan Gud til stede, med omsorg og hjelp i dag. Gud med oss der vi og akkurat slik livet Den hellige ånd vil gi oss trua på at Gud en Gud for livet, akkurat slik det og ikke slik det kunne vært eller burde ha vært. Gud med oss i livet, slik det faktisk Hvor du henne i livet, og hvordan du har det i livet, det vet bare du og Gud. Han kjenner oss, vet hva vi bærer på, og han vet hvordan ting Pinsen minner oss om at vi ikke overlatt til oss selv. Vi ikke alene, men vi omgitt av guddommelig nærvær. Nok til hjelp og beskyttelse for en dag av gangen. Og som dagen skal styrken være. Dette gir trygghet. Vi ikke alene. Vi ikke som foreldreløse barn. Ånden gitt oss for å blåse liv i troen på at Gud aldri vil slippe oss. Vi ikke lovet et fravær av vanskeligheter og motbakker, om vi tror aldri så mye, men vi lovet et nærvær. Og Truls, lurer du kanskje? Ja, han finner stadig trøst i at han ikke alene. Troen på at Gud med alle dager, og alle slags dager, gir mot og styrke. Fortsatt god pinse. Thank you.
oss bøye oss for Gud og bekjenne våre synder. Gud, vær meg nådig, tilgi meg min synd for Jesu Kristi skyld. Skap i meg et rent hjerte og gi meg kraft til nytt liv ved din hellige ånd. Guds ord sier, dersom vi bekjenner våre synder, han trofast og rettferdig. Så han tilgir oss syndene og renser oss for all urett. La oss be. Takk for din sønn Jesus Kristus, som ble prøvd i alt. Han kjenner vår smerte og det vi går rundt og bekymrer oss for denne pinsen. Vær med alle som kjenner ekstra på sorg og smerte. Vær spesielt hos de som ikke har fått tatt ordentlig avsked med de som har forlatt jordlivet i koronatiden. Kom med din hellige ånds trøst. Himmelske Far, vi ber for dem som satt til å skape fred i verden. At din hellige ånd må komme med kraft, håp og klokskap til folk og land og ledere. Takk for håpet vi som kirke kan bringe til verden gjennom din hellige ånd. Takk for at vi kan være håpsbærere. Hjelp oss ved din hellige ånd å bringe håp, trøst og trygghet der det trengs, og vekk oss fra likegyldighet. La oss sammen be Herrens bønn. Vår Far i himmelen, la navnet ditt helliges, la riket ditt komme, la viljen din skje på jorden som i himmelen. Gi oss i dag vårt daglige brød, tilgi oss vår skyld, slik også vi tilgir våre skyldnere. Og la oss ikke komme i fristelse, men frels oss fra det onde, for riket ditt, makten og æren i evighet. Amen. Thank you.
La oss prise Herren. Herren velsigne deg og bevare deg. Herren la sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Herren løfte sitt åsyn på deg og gi deg fred. Ska leva av hans.